Hos skuespiller Caroline Glomnes er det nå klart for kveldens underholdning. Ja, mine venner. Nå er tiden kommet for litt speak out, eller på norsk store kjeften, som vi skal leke. Så alle får nå en litt av gomm. Jeg bare deler litt sånn. Åh, det har jeg bare sett videoen. Sånn. Det ligger nå noen forskjellige bunker her, med navn på. Det er guttene mot jentene. Ok. Som skal gjette, så vi skal ikke gjette når de andre gjetter, og motsatt. Okay. Vi kan jo prøve alle sammen først. Åh? Åh? Det er ikke... Åh, det er ikke lov! Det er ikke... Han skal holde kjeven helt løs. Ok? Og så har jeg tineglad. A game med underholdning, Sandra. Åh, underholdning var kjempeartig. Det var akkurat min type lek. Det der spillet skal jeg få tak i, sånn at jeg kan ha det hjemme. Det var veldig artig. Men jeg skjønner ikke, ok, så du, nå skal du lese. Emil, kommer opp, dere er på laget. Emil, kommer opp, tar inn den, og så tar du din bunke i hånden. Eller prøver å bli forstått. Laget som taper, må spise desserten med deg i. En, to og tre. Utrolle. Regaler. Rørlegger. Utrolle. En tralle. Ja, en tralle. Rørlegger tralle. Nei. Tralle. Trolle under trollet? Vegard klarte jo ikke å gjette riktig det hele tatt, han. Nei. Nei, han gjorde ikke det, da. Kanskje jeg gjettet litt bedre? Nei! Ørjan! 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 Nei! Ørjan! Ørjan! Ørjan? Jeg er Ørjan med kul og hit. Jeg er Ørjan. Ungdomlig? Ørjan! Jeg er Ørjan! Iran? Nei! Frustrert, Vegard. Emil klarte ikke å gjette hva jeg sa. Jeg synes jeg følte meg veldig klar på en måte, men han kniste for mye. Da ble jeg litt sånn, har ikke du konkurranseinstinkt? Altså, du banker jo opp folk for a living. Heter Hester Hult. Hester? Nei, Hester. Hester? Petter? Her? Har? Stor? Stil? Stor! Stor? Hult! Stor kilt? Nei, en hult! Kilt? Nei, hult! Sånn du skriver... Hult! Nei, sånn du skriver... Ja! Hult! Ja! Ja! Et poeng. Ok, pensjonister plukker blåbær. Pensjonister plukker blåbær? Ja! Hult! Aro! Hult! Og hult! Er øra! Noe du elsker, og elsker du med jenter! Elsker du med jenter? Pupper? Ja! Og... Pupper og... Rump! Rumpe? Rump! Rump! Pupper er og rumpe er... Nei! Er tiden ute? Hvordan synes du det gikk, Emil? Dårlig, overraskende dårlig. Jeg bruker egentlig å være ganske bra på spill, så jeg var litt skuffet over... Min egen performance. Jeg er en helt. Pippi er en helt? Min helt. Din helt? Ja, og barndommen. Fra barndommen? Ja! Ja. Du får det en klass. Loppesirkus i sakk og sekk. Loppesirkus i sakk og sekk? Ja. Du blir litt furten, du, Vegard. Jeg ble litt sånn dårlig taper. Ja. Og ble sånn der, hallo, dere fikk de enkleste korta, for det syntes jeg faktisk. Fordi når jeg skulle begynne, så var det jo så vanskelig gjort. Det var bare B-B-B-B-B-B bortover hele. Ja. Men jeg følte de fikk mye enklere setninger i starten. Ja, fikk nok det. 14. 14. Frekke. 10. Bra konkurranseinstinkt på gutta, Sandra. Ja, Emil har gått inn konkurranseinstinkt, men jeg visste ikke at... Vegard var så ivrig på å vinne og ble så frustrert når han ikke fikk frem de rette ordene. Han ble det, altså. Det var gøy. Mine kjære venner, nå er det snart klart helt dessert. Og så jeg skal gå, så dere må sette dere og gjøre. Hva dere kan gjøre dere klare. Her skal du slutte å sette dere litt over her. Men nå har dere glemt noe. Hva? Gommene. Å ja, ja, du, jeg glemte at jeg skulle spise med denne greia på. Nei. Det er ikke noe gøy når vi begynte å spise. Takk. Jeg trenger bare å spise litt grann. Ja, du må ikke prøve å... Ikke si det over denne jordbæra, den skal ikke ha. Nei. Du klarer jo ikke å bite igjen, du. Hør. Å, det var jo sexy.
Det var en grisete straff, Caroline Gadre. Det jo ikke noe problem med å ta straff, jeg. Neida. Det må jo klare å ta som menn. Å ja. Sandra synes det var litt ubehagelig å se på meg spise. Hun bare... Herregud! Kjæreste, når folk ser på det her og ser det her, at dette her kan ikke bli her. Jeg en catch, jeg sier det. Her, de var faktisk skikkelig gode. Det masse andefett i, og som visst også veldig bra. Da. Du slutter å vake andefett. Det så røde andefett. Det så sjukt andefett. Herregud. Du var her, det skjedde først. Bare husk det når dette blir det nye. Rød og kikke. Skål for andefett. Skål for andefett.